Greit, da slår vi opp alle sammen på side 40 i kompendiet. Og da trenger dere ikke å skrive av alt hvis dere ikke vil. Jeg bare sier fra til dere når dere trenger å skrive av ting. Men husk en ting, folkens. Ha kompendiet foran dere hele tiden, for jeg følger slavisk kompendiet. Slik at det til enhver tid en sidetall er på i kompendiet. Ok, greit. 1, 7. Disk. Sannsynlighetsmodell. Side 40. Da tar vi et eksperiment. Og det jeg vil ha gjort her, diskret. Og hvis vi skal ha det her, ett ord. Så her, dette her kan dere skrive av. Det ordet her, er dere som vet hva det betyr. Hvis vi skal oversette det med ett ord, diskret. Hva er diskret? Hva vil si at en modell, eller en sannsynlighet, eller et eller annet er diskret? Det er tellbart, ja. Bra. Det er tellbart. Tellbart. For eksempel, antall klinkekuler ned i en bolle er tellbart. Det er 253 klinkekuler ned i en bolle, så det er diskret. Hvis du har en bolle med vatten, så er ikke vatten tellbart. La oss glemme det her med atomer og sånn, selv om vi er fysikere og synes sånn ting er artig. Så la oss se på vatten, og det går ikke an å telle vann. Det går an å telle atomer, men la oss glemme det, som sagt. Så klinkekula er diskret, en bolle med vatten er kontinuerlig. Og så da, la oss ta et eksempel med myntkast og ekkast. Nei, med terningkast. Det er en myntkast, ja. Så ser vi her at vi har alltid et utfallsrom. Og det er hele verdensbildet. Så det jeg skriver nå trenger dere ikke å skrive av, for det er jo der, og det er mynt, det er krone eller mynt. Så det er to utfall. Utfall 1 og utfall 2. Og da ser vi her nå, og da kan vi skrive en eget ord nå, som ikke står der nå, for det er litt uoffisielt. Utfallsrommet er hele verdensbildet. Så akkurat dette står ikke, for det er litt sånn uoffisielt og uorthodox. Så det vi kan si er at den omegaen vår, det er hele verden som vi ser på. Og den verden vi ser på nå er bare to utfall. Utfall U1 og U2, om vi kan kalle det, eller kanskje litt bedre, K for krone og M for mynt. Og sannsynligheten for det her er 50-50, slik at sannsynligheten for K er 1,5, sånn. Og sannsynligheten for mynt er også 1,5. Trenger ikke å skrive av det jeg skriver nå. Jeg sier bare at P av utfall 1 er like tall, og P av utfall 2 er også like tall. Vi er litt opptatt av det jeg vil kalle matematisk objekt. Slik at vi ikke plusser sammen forskjellige ting. Det går ikke an å plusse sammen på en måte epler og bananer. Forskjellige ting. Se her. En sannsynlighet av et eller annet, et utfall. Så det er utfall, eller mengde, som ofte blir her nå. Så det er ofte her, P av objekt er like et tall. Men det er altså P-en da, som er sannsynlighet, det er som en operasjon, kan du si. Fordi at vi kan ikke si at et objekt er like et tall. Vi kan ikke si at en krone er like 73. Eller en bil er like 58,5. Men det vi kan si er at sannsynligheten for at det av et eller annet objekt, for eksempel sannsynligheten av et utfall, det er like et tall. Og da ser vi her nå at utfallet har utfallsrommet, altså hele verdensbildet, har totalt 4 mulige begivenheter, for at vi kan regne med den tomme mengde. Vi regner med hele verdensbildet, i tillegg til de to vi har.
Så hvis vi regner ut dette her, så ser du at vi har sannsynligheten for en begivenhet S1, som er da sannsynligheten for en tomme mengde, fordi at de sier bare at S1 er en tomme mengde. Ja, hvordan vet jeg at det er null? Er noen som husker det? Fundamentale setninger i sannsynlighetsteori, står det. Det var en av de helt grunnleggende setningene vi har, som sier at setning 1, når vi har fundamentale setninger, for først, så dere, så hadde vi da, definerte vi en sannsynlighetsmodell. Det er en definisjon. Og den var utstyrt med et utfallsrom, en sannsynlighetslov, og så disse tre setningene der nå. Og da ser vi også her nå at som en konsekvens av det, så tror vi hadde 7 setninger, var det ikke det? Jeg tror vi hadde 7, og vi skrev alle sammen opp på tavla. Så først har vi en definisjon. Det er det jeg skrev der nå. Og som en konsekvens av det, 7 setninger. Den første av dem 7 sier bare at de tomme mengder er lik 0. Så det her er, kan du si, er lik 0, og her kan din bare gjøre sånn som dette, og referere til den setningen vi vil. Så ser vi også her at sannsynligheten for begivenhet 2, det er det samme som sannsynligheten for mengden, med mengdesymboler, at vi har en mynt sånn. Så vi ser at objektet her, her er operasjon P. Hva er det vi tar P sannsynligheten av? Jo, et objekt. Hva er objektet? Jo, den begivenhet, S2. Hva er den S2-begivenheten? Jo, det er mengden M, som tilsvarer myntutfallet, utfallet mynt, når vi tar en myntkast. Hva er sannsynligheten for det? Jo, det er en halv, fordi vi har en vanlig mynt, 50-50. Tilsvarende så har vi P av S3, er lik P av en mengde K, som er lik en halv. Og til slutt så har vi P av omega, som er hele verdensrommet. Og det er sannsynligheten for mengden K og M, sånn som dette. Ok. Og da ser vi at da skal vi være plusser sammen her nå. Så hvis vi da går tilbake igjen til det mest fundamentale, og så ser vi på definisjonen, så ser du at det her er jo egentlig mynt eller krone. Her er vi bare to utfall da. Mynt eller krone. Så er jo per definisjon med de tre aksiomene vi har, de tre aksiomene her nå, altså det er noe vi setter opp uten bevis. Altså det er litt sånn vi kan si, ett sted må vi starte. Og som sannsynlighetsteoretikere har funnet ut at dette er et hensiktsmessig sted å starte, for da beskriver det sannsynligheter sånn som vi kjenner det, særlig da for eksempel i forhold til intuisjon. Så da ser vi at når vi bruker den der da, så sier jo den at det er P av K, mengden K, pluss P av mengden M. Det er de to utfallene som hele verdensbildet består av. Og hva er det? Jo, den første der er en halv. Og den andre der er også en halv, og det blir en. Ja, men det kunne vi nesten ha forutsagt. Se her. Fordi at det skal jo være sånn per definisjon, altså de aksiomene, de tre grunnleggende pilarene som vi har, i tillegg til de 7. Sier jo det at sannsynligheten for hele verdensbildet må være en. Det betyr at når jeg kaster en krone, så vet jeg at det enten blir krone eller mynt. Altså det er ikke andre alternativ. For det er bare de to alternativene jeg har som beskriver hele verdensbildet.
Så da ser vi at ting på en måte stemmer, og det stemmer med intuisjon. Så da har vi det der, et eksperiment 3. Eksperiment nummer 2. Nå bare tar jeg vekk den der, for da sparer jeg litt plass. Der har vi da, hvis vi kaller det her, for eksperiment E. Exp1, det her. Og så slutter det her da. Da setter jeg en liten firkant, så betyr det at det slutter det. Så tar jeg her Exp2. Eksperiment nummer 2. Ta et annet. Nå gjør vi en helt annen ting. Fortsatt myntkast, men vi tar tre. Kaster mynten tre ganger. Anton mynten kastet tre ganger. Nå er vi på side 41. Så kan gjerne alle slå opp på side 41 i kompendiet. Antatt mynten kastes tre ganger hvor resultatet registreres for hvert kast. Utfallet er da tripletta, eller vi har også kalt tre tuppel, det har jeg faktisk vel sagt da. Så det du kan gjøre her nå, det er å skrive omega har det vi kaller tre tuppel. Kan også skrives tripletta, men vi kan skrive sånn tre tuppel, og da skriver jeg at omega er lik. Og da er det, det kan være krone, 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 for det går jo an at vi får tre på rappen, selvfølgelig går det. Vi kan ha, for eksempel da, krone, krone, mynt, prikk, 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 og mange, alle mulige rare kombinasjoner, helt til mynt, mynt, mynt. Med andre ord, vi har alle mulige rare kombinasjoner. Og hvor mange kombinasjoner har vi? Åtte mulige kombinasjoner. Det vil si åtte mulige utfall. Så antall kombinasjoner vi kan få her, når vi har tre terningkast. Det er åtte. Hva er sannsynligheten for at vi har ett? At vi får, for eksempel, hva er sannsynligheten for at vi har KKM? Ett spesifikt ut F skal det være, fall. For eksempel, P av, og du ser at vi burde egentlig skrive i sånne klamme parenteser, men det blir så mye notasjon at vi slurver litt med det. For det her er egentlig en mengde. Så det vi gjør da, vi skriver bare den karen der, uten så her curly brackets, altså krøllparenteser. Så vi dropper ofte det, for det blir så mye skriving. K, K, M. Hva er sannsynligheten for det? En åttendedel, helt rett. Men jeg vil skrive det helt rett, men jeg vil skrive det sånn. En over antall kombinasjoner. Og så vet jeg at antall kombinasjoner, det er lik. Ja, hvis vi tar ett terningkast, hvor mange mulige utfall har vi hvis vi har ett terningkast bare? To, ja. Rett. Krone og mynt. Så hvis vi ser på ett terningkast, så har vi to. Og så den første her har vi to mulige utfall på den der. Så skal vi finne antall kombinasjoner totalt. Den der har vi to mulige utfall på. Neste. Og den tredje har vi to mulige utfall på. Så det her er to i tredje, som er like åtte. Så med andre ord, det er en åttendedel. Hva er det vi har lært her? Se på dette her. Jeg har lyst til å skrive en liten konklusjon.
Jeg har lyst til å skrive en liten konklusjon her nå. Nå skal vi se hva vi skal skrive det her. Vi får plass nederst på side 41. Skal jeg skrive et ekstra ord ned at med han der karen der? Her får vi litt plass nederst på side 41. Så skriver jeg det her nå. Hva konklusjonen her? Jo, når vi har en diskret, tellbar sannsynlighetsmodell, og vi har en uniform sannsynlighetsmodell også, det skal vi komme tilbake til. Det betyr at uniform betyr at de er lik sannsynlighet. Det betyr det her. La meg skrive det. En åttendedel, en åttendedel, en åttendedel. Altså alle utfall har en åttendedel. Det er det vi mener med uniform. Det kommer litt senere, men jeg har lyst til å introdusere det allerede nå. Det er at det er likt hele verden. Og når vi har det, så ser vi at ja, men da er det bare sannsynligheten bare å finne antall kombinasjoner. Ja, men det er bare å finne antall utfall, så det er en tellesituasjon. La meg forfatte det her i en setning. Når vi har en diskret uniform sannsynlighetsmodell, så finner vi sannsynlighetene bare via telling. Det vil si ved å finne antall kombinasjoner. Den setninga står ikke eksplisitt akkurat her, men jeg har lyst til at vi skriver den setninga. Jeg skal skrive opp på tavla straks. Her. For vi får plass til det att med han med myntkasteren her. Så, la meg skrive ned den setninga, og jeg trenger litt mer plass. Jeg tror jeg tar den her. Hva var det vi sa? Dersom vi har... Da skriver jeg. Kan gjerne alle skrive inn det her direkte i kompendiet. Dersom vi har... En diskret... Og to uniform... Sannsynlighetsmodell. Jeg tror det var sånn, ja. Da finner vi, hvordan skal vi formulere dette her? Dersom vi har et diskret og en uniform sannsynlighetsmodell, da finner vi. Dersom vi har en diskret og uniform sannsynlighetsmodell, hva da? Jo, sannsynligheten for å finne et gitt utfall da, et gitt spesifikt utfall, er bare å finne antall kombinasjoner, det vil si antall utfall. Så det er en tellesituasjon, vi kan bare telle antall utfall, 8. Hva er sannsynligheten? 1 åttendedel. Dersom vi har et diskret uniform sannsynlighetsrom, så er P av utfall lik 1 over antall komb. Det vil si det eneste vi trenger å gjøre er å telle. Telle antall utfall. Det vil si det eneste vi trenger å gjøre er å telle. Det vil si finne antall kombinasjoner. Det vil si finne hashtag som er antallet komb. Da er vi ferdige. Dersom vi har diskret og uniform sannsynlighetsmodell, så er P av et utfall lik 1 over antall kombinasjoner. Det vil si det eneste vi trenger å gjøre er å telle. Altså, vi har en tellesituasjon.
Det eneste vi trenger å gjøre å telle. Det vil si vi må finne antall komb. Vi må finne antall komb her. Svaret på antall komb, kombinasjoner, når vi har terningkast tre ganger, så svaret 8. Og vi har oppfylt kriteriene. Jo, det jo tellbart, for det jo jamfør klinkekula kontra vatten. Og ikke nok med det, det uniformt. Alle utfall lik. En åttendel, eller en åttendel, eller en åttendel, eller en åttendel. Greit. Så har jeg lyst å ta ett minuts minnepause fra nå. Alle slår på side 43, ett minuts minnepause fra nå. Side 42. Ta for eksempel begivenheten hvor nøyaktig to mynter forekommer. Og nå tar vi da og snakker om en begivenhet. Nå ser vi på et eksempel. Begivenhet. Begivenhet. Ja, la oss kalle den begivenheten SMM. SMM. Da ser vi på begivenheten at av de tre kastene vi har, så det to av dem mynt. Ok, da skal vi se på det. Ja, men det jo, begivenhet en mengde. Og en mengde har en start og en stopp. Og start og en stopp av mengder, lærte vi mengdelæren, krøllparenteser. Mulighetene da mynt, mynt, krone. Det mynt, krone, mynt. Det krone, mynt, mynt. Av de åtte mulighetene vi har, og åtte hele verden. Av det verdensbildet på åtte utfall, så det tre som definerer begivenheten at vi får to mynt. Som da nøyaktig to mynt. Som da vi kan få de to første, kan få myntene først og sist, eller myntene på, til slutt. Og da ser vi her. Tre utfall. Så da har vi funnet den. Det vi kan gjøre nå, å finne sannsynligheten for det her. Det her som sagt, objektet mengde. Mengde et veldig viktig begrep, for det at det skal vi bruke både i forbindelse med matematikk og statistikk. Særlig utfallsrom. Men vi skal finne sannsynligheten for en mengde. Altså, vi kan finne sannsynligheten for en begivenhet. Og en begivenhet S det samme som en mengde. Så det gir mening å snakke om P av SMM. Det vet vi skal bli et tall. Det det samme som sannsynligheten for det der, det det samme som sannsynligheten for, og så kommer det. Og at vi får da enten M, M, K, eller at vi får M, K, M, eller K, M, M. Så det å få begivenheten ved å få to myntkast som har tre mulige utfall, det det samme som P av objektet begivenhet, det samme som det utfallet, eller det utfallet, eller det utfallet. Ja, men la oss gå tilbake til den spesielle addisjonssetningen, en av de setningene som vi utleder. Der står det at så det tre element, og de overlapper ikke. Det kanskje litt vanskelig å innså akkurat nå, men de overlapper ikke. Så bare godta det inntil videre, og da ser vi at hvis vi har en L-sannsynlighet, så bare å legge sammen. Så da sier den spesielle, så overgangen derifra til dit,
spesielle sannsynlighet, spesielle addisjonssetning er det. Addsetning. Og det dreier seg om eller. Ja, men det er det samme som sannsynligheten for den ene alene. M, M, K. Pluss, for det går an, for dette er et tall. Og vi kan plusse tall. En gang det jeg sa der, jeg så det var noen som hadde, var krokbøyd ned og skrev. Sannsynlighet av en begivenhet, det er et tall. Og tall kan plusses. Men her legger vi sammen mengder. Og mengder kan ikke plusses. Men mengder kan vi ta union av. Men da sier vi at hvis vi har da en eller sannsynlighet av mengder, så er det samme som å sette pluss mellom de individuelle sannsynlighetene, forutsatt at de ikke overlapper. Og her er da MKM pluss P av, skal vi se, KM. Og det her er, det her vet vi jo er en åttendedel, fordi at det er U. Sannsynlighetsmodell. Alle av de 80 sannsynlighetene hadde sannsynlighet 1/8 eller 1/8 eller 1/8 for å inntreffe. Pluss 1/8 pluss 1/8 som er lik 3/8. Alle de andre begivenhetene kan beregnes på tilsvarende måte ved å splitte opp begivenheten i de enkelte utfallene, og deretter summere sannsynligheten for utfallene. Som i dette tilfellet, hver enkelt utfall hadde en sannsynlighet på 1/8. Denne fremgangsmåten er felles for alle sannsynlighetsmodeller som har et utfallsrom som er endelig. Altså tellbart. Altså det endelige antallet klinkekuler som vi kan telle. Sannsynlighetsrommet med et endelig utfallsrom kalles diskrete sannsynlighetsmodeller. Så vil jeg ta og skrive opp en konklusjon her nå, som ikke står i kompendiet akkurat her. Det kommer litt senere, men jeg mener det naturlig å ha det inn her. Så alle kan skrive nederst på side 42. Der kan dere ta opp pen nederst på side 42. Så skriver vi følgende. Dersom en diskret, to uniformt sannsynlighetsmodell, da er sannsynligheten for begivenhet ja, den her, den var 3/8. Og hvis vi ser her, altså dersom diskret og uniform sannsynlighetsmodell, da er sannsynligheten for en begivenhet, la oss se på det. Og når dere er ferdige å skrive det her, så vil jeg at dere skal se på dette her, for det jeg sier nå er hovedpoenget. Dersom vi har diskret og uniform sannsynlighetsmodell, da er P av sannsynlighet. Eksempelet her var jo 3/8. Det var sannsynligheten for at denne begivenheten skal inntreffe, 3/8. Jo, men hvor mange utfall har vi her? 3. Så det er den treeren der. Hvor mange utfall hadde vi hvor mange utfall hadde vi i det totale utfallsrommet? Dere husker det? 8. 8 utfall. Totalt.
Så av de 8 totale utfallene så var det 3 mulige. Så hvis vi sier det her generelt, da, hva generelle tegninger? Dersom, så det her antall mulige delt på antall totalt. Tre åttendeler. Oi, se her da, folkens. P av begivenhet, sannsynligheten for objektet eller begivenheten, whatever, er lik antall mulige utfall delt på antall utfall total. Kanskje vi skal skrive en litt mer presist da. Utfall. Antall mulige utfall delt på antall, totalt antall utfall. Altså, vi har en tellesituasjon. Det vil si, vi trenger bare finne antall kombinasjoner. Antall kombinasjoner her er 8, antall kombinasjoner her er 3. Det vil si, vi må finne hashtag da for antall kombinasjoner. Hva heter vedlegg B bakerst på kompendiet på side et eller annet bakerst? Det heter kombinatorikk. Det å finne antall kombinasjoner. Vi tar oss en pause.